Jeg er opptatt av å skape opplevelser i klasserommet. Det er derfor jeg arrangerer naturfagets helter og reiser rundt. Og dette er en av mine favorittopplevelser, med et ullplagg og et plastrør, PVC-rør. Hvis du gnir de mot hverandre, lager du statisk elektrisitet. Ser litt spesielt ut. Og så tenkte jeg å ta fram siste rest fra fjorårets jul. Litt juletreglitter. Slippe det ned på røret, for da kan jeg leke Harry Potter rundt juletreet. Og jeg sier Harry Potter fordi noen vil mene at dette er trylling eller magi. Det er det ikke. Det er noe som ligner på magi. Det er fysikk. Jeg gnei noen elektroner fra ullgenseren over på røret, og så dalte glitteret ned. Og noen av elektronene hoppet over dit, så nå har begge disse ekstra mange elektroner, og de har ikke lyst til å være i nærheten av hverandre lenger. De frastøter hverandre. Hånda mi derimot, den tror jeg er nøytral, den har ikke noe ekstra mange, så da mister elektroner, får elektroner. Mister elektroner, får elektroner. Mister, får. Mister, får. Og sånn kan du holde på.